Ok, i dag vil jeg starte med litt beskjed før vi går over til det her, som i forventning av varians på kapittel 5, side 139-141, så vil jeg gi et par beskjed. Og et par beskjed er blant annet det som er blitt lagt ut av dekan, som er litt av problemet vi har med Mediasite. Mediasite, det er det vi skal erstatte med YouTube. Så YouTube er ikke på vei ut, men vi skal ha sannsynligvis både YouTube og Mediasite. Altså Mediasite og YouTube er på en måte konkurrenter i den forstand at Mediasite er spesialdesignet for undervisning. Og det du gjør med Mediasite blant annet, at det her er eksempel på Mediasite-video. Og fordelen med det her er da at vi har to kameraproduksjoner om du vil. Det betyr at studentene kan velge om de vil se på PowerPointen, sånn som dette, bare ved å trykke på den knappen der. Så kan du velge om du vil se foreleser, eller om du vil se PowerPointen. Og det kan være veldig bra, og det er dere som bestemmer, bare ved å trykke på den knappen der. Så vi er på vei å prøve å få Mediasite på flere rom, også det rommet her, men ting tar litt tid da, og også leverandørene har hatt litt tekniske problem. Og i den sammenheng så har dekan lagt ut, hei, vi jobber kontinuerlig med leverandøren. Det er fryktelig skuffende at vi har slike problemer siden Mediasite er godt etablert i Norge, både et godt etablert produkt, både i og utenfor Norge. Så dere som har søkt 200, der vet jeg at det er litt problem. Vi jobber kontinuerlig med saken. Det jobbes på spreng, altså, for dette der er trasig. Men fortsatt gjerne å gi oss tilbakemeldinger på Facebook på Søk 200-gruppa hvis dere har trøbbel der, og andre kurs, slik at vi får tilbakemelding, for det er nyttig for oss. Hvis dere ikke får full screen, si fra. Om du blir hakkete, si fra. Om videoen ikke starter, si fra. Husk på å skrive på navn på øvinga. Og så var det en liten trykkfeil i øving 3, oppgave 1G. Det står på Facebook-gruppa. I tillegg til det, og så har jeg lagt ut en ny oppdatert versjon nå på Frontier, når jeg har korrigert dette. Og så lager jeg en løsningsvideo til øving 3. Nei, til oppgave 1G. Og jeg har lyst til at dere skal se den. Og når jeg går på YouTube, så ser jeg at det er bare 10 stykker som har sett den. Jeg har lyst til at dere skal se den. Var det bare i 10 minutter, cirka? 10 minutter kvarter. Og det er mange som har misforstått dette der. Så se den løsningsvideoen. Og løsningsvideoen som vi kan gjøre da, for å komme til løsningsvideoen, så går vi inn på Himmel.dx, og så velger vi løsningsvideo. Og når vi gjør det, så får jeg liste over alle de løsningsvideoene jeg har lagt ut, og jeg vil at dere skal se begge dem som har med øving 3 å gjøre. Altså 301 og 302. Jeg har veldig lyst til at dere skal se 301 og 302, fordi at 95% har ikke forstått de aspekter som jeg har forklart der. Og hvis dere forstår de aspekter som jeg har forklart der, da får dere virkelig payback for det på eksamensdagen. Fordi at det er en del serier som får rett svar, men jeg er litt usikker på om dere har forstått det som foregår behind the scenes. Og her forklarer jeg det som foregår backstage. Så se 301 og 302 løsningsvideoer, men da må du eksplisitt velge løsningsvideoer her på Himmel.dx. Greit, neste. Dette er en reportasje i Panorama HM, som er høyskolen sin uavhengige nettavis. Der vil jeg oppfordre dere, ikke skrive på studentnummer, skriv inn navnet ditt. Så gjør det på alle forelesningene, nei, innleveringene. Ja, og øvingslærerne, de bruker å si fra når øvingene er ferdig rettet, både i Molde og Kristiansund, så legger de ut på Facebook. Og jeg tror nå øving 2 er nesten ferdig rettet, men jeg tror det ene øvingslæreren ikke er ferdig. Og så er jeg litt usikker på om Kristianna er ferdig i Kristiansund. Men nå legger ut da på Kristianna. Og for å sjekke om dere har
fått godkjent eller ikke, så går dere inn bare på Fronter, for der en sånn godkjent liste. 950 godkjent liste, og der står det om det godkjent eller ikke. Og hvis dere ikke står på lista, men likevel vet at godkjent, så gå direkte til hjelpelæreren. Da starter vi dagens tema. Og da kan vi slå opp på side 140, eller vi kan ta kanskje 139 først. Da slår vi opp på side 139. Forventning og varians. Nå skal jeg gå gjennom faktisk veldig kort det vi gjorde sist gang, atter en gang. Og så skal vi sammen prøve å fylle ut og forstå dette her. Og da spør jeg den første formelen her, hva er det? Hva er dette her for noe? Hvilken formel er dette? Det er formelen for forventninger. Er dette her en definisjon, eller er det en læresetning, et teorem som det heter? Er det en definisjon eller setning? Det er setning, sier noen. Er dere enige i at dette er en setning? Eller er det en definisjon? Det er en definisjon, ja. Så dette her er ikke en læresetning, det er en definisjon. Så denne her trenger ikke å bevises. Dette her er bare en definisjon. Så går vi på neste. Hvilken formel er dette her? Denne her nå. Hva er det, dette her en formel for? Det er en formel for? Varians, ja. Altså spredning. Det er en formel for variansen til en stokastisk variabel store x. Vi har også varians fra kapittel 1, men hva er det varians heter da i kapittel 1? Når vi har observasjoner. Og gjøre bare, observere høyden dere for eksempel. Hva var det variansen kalles da i kapittel 1? Empirisk varians, ja. Det er for å skille at vi har to forskjellige variasjoner, avhengig av om vi gjør observasjoner, eller om vi har stokastiske variabler. Bra. Og så er det en generell sammenheng mellom standard og IK varians. Er dette her en definisjon, eller er det en læresetning? Definisjon, ja. Det er også en definisjon. Og dette her da, er dette her en definisjon på standardavvik, eller er det en setning? Definisjon. Det er helt rett. La oss nå se på varians en gang til, for så her er relativt rett frem, så de har ikke tenkt å si så mye mer om. Men den her har jeg tenkt å si litt mer om. Og jeg har tenkt å gi to alternative formler til varians. Det er den her. Hva er forskjellen på, eller hva er det som har skjedd derifra til dit? Er det noen som kan forklare hvor den røde der kommer fra, og hvorfor den blir akkurat sånn som den er? Ja. Det er opphøyd i andre, ja, det er en ting. Nei, jeg skal ikke opphøyd i andre der, faktisk. Fordi at, jo, det beklager. Det har du helt rett i. Helt rett, bra. Ja, det er helt rett. Helt rett. Ja, det var et stort poeng det, som vi skal komme til senere, og da har jeg kanskje oppdaget at jeg har gjort en feil selv der. Helt rett. Der skal det være oppe de andre. Men da spør jeg spørsmålet. Hva som skjer derifra til dit? Hva er det de har gjort da? Hvor kommer den formelen herfra? Stammer den opprinnelig fra definisjonen, og hva har skjedd derfra til dit? Bare sånn i prinsipp behind the scenes. Hva har skjedd? Det som skjer her, det er at varians, er det en forventningsverdi, ja eller nei? Ja, det er en forventningsverdi. Hva er det en forventningsverdi av? Error, ja. For dette er error i andre, sånn som du sier. Så det er en forventningsverdi av error. Jo, men forventning, det er jo definert her. Så når vi har en x her, sånn som dette, så betyr det at da vi henspiller på en x-en der. Men hvis vi ikke har x der, hvis vi har noe annet, for eksempel x minus det der i andre, hva må vi da ha her? Da må vi ha det samme der. Fordi at det som står i parentes her, da mener vi det vi setter her.
Så hvis vi bytter ut x-en med x minus e av x I andre, jo, da vet vi det at da må det være x minus e av x I andre også her. Så det eneste det vi har gjort, vi har, siden dette forventning av noe, så har vi satt inn dette noe her. Og det kaller vi bare med var av x, uten at vi skriver eksplisitt at det det argumentet her, for så lenge det var, så det det vi mener. Da det error vi mener. Så det eneste det vi har gjort egentlig her, det å sette inn definisjonen her. Og da kommer vi dit. Et steg egentlig. Så jeg vil nesten si at dette her nesten en definisjon. Altså det følger umiddelbart fra definisjonen, uten så veldig mye regning, kanskje en setning. Så jeg vil nesten kalle det her med en definisjon med en parentes. Altså en alternativ måte, og mer direkte måte å skrive definisjonen på. Så jeg skriver her fortsatt def, og så skriver jeg alt under. Det mener jeg en alternativ måte å skrive variansen på. Og det det jeg sier I kompendiet her også. Da skal jeg slå opp for dere, nederst på side 140, da står det følgende ting. Her har vi definisjonen, og så står det her. Variansen kan også skrives på den formen her. Og det altså en alternativ måte å skrive variansen på. Derfor skriver jeg alt. Dette, hva det for noe? Det følger det umiddelbart av definisjonen? For så vidt, det gjør det jo alltid, kan du si. Men dette her en definisjon, eller det en læresetning? Setning eller definisjon? Det setning, ja. Det helt rett. Så den her, jeg skriver setning her I. Vi kan gjerne kalle det variansetninga, om du vil. Men det betyr at en varians kan bare skrives som differansen mellom to forventningsverdier. Forventningsverdien når vi tar x I andre der inne, og så det bare til forventningsverdien I andre utenfor. Og det en læresetning. Og den læresetninga, eller det teoremet som det heter, det står øverst på side 141. Og det ser sånn ut, og det må faktisk utledes. Og det to, tre, fire setninger. Og da bruker vi en av kvadratsetningene, som vi lærte I matematikken I fjor. Vi har hoppet over beviset, men vi skal gjøre et bevis neste time eller noe sånt, for at vi skal vise dere hvordan et bevis typisk slik at dere forstår hva som foregår bak scenen. I hvert fall I ett lite bevis. Uten at vi skal bevise alle setninger og sånn, så skal vi I hvert fall gjøre det en gang. Ok, hvis vi nå tar og går på side 142, der kan de alle slå opp på side 142. Og på side 142, der har vi noen regneregler. Og bare utifra det vi har skrevet på tavla nå, hva deres huskeregel på den første der? Forventning av en konstant, for eksempel forventning av 37. Hva forventning av 37? Det 37. Når vi ser at vi har forventninger av en konstant pluss en stor bokstav, og med det mener vi da en stokastisk variabel, hva deres huskeregel på dette her, hvis vi ser på denne? Hva slags huskeregel har dere? En gang til. Pilmetoden, ja. Det helt rett. Det vel tatt pilmetoden. Og hvis vi tar bare den første her, da, jeg kan kladde her for å være litt plassbesparende, så har vi helt rett, sånn som hun sier, pilmetoden. Og pilmetoden blir på en denne highlighten her, a pluss x lik. Og pilmetoden egentlig en huskeregel her. For e ser vi som en operator. En forventningsoperator, I hvert fall
forenklet sett så kan vi se på det som operator. Der med den operatoren så mener vi det her. Så den 1 kan egentlig virke på A. Og 1 kan altså virke på X. Det betyr at vi får E av A pluss E av X. Men E av A, det er jo bare A selv. Sjekk at den karen her, den er bare A. Så da får vi... Oi, sant. Da får vi bare A pluss E av X. To strek foran, og ja, to strek bak. Regelen er, E-en virker egentlig bare på store X-er. Altså E-en virker bare på stokastiske variabler. Og konstanta, den bare hoppet utenfor. Og den pilmetoderegelen gjelder jo også her, for her er det gange, og her er det pluss. Og når det er pluss, så blir det pluss her. Når det er gange her, så blir det gange her. Og akkurat samme her nå, når det er pluss her, så blir det pluss her, men den A-en her, det liksom går utenfor en. Dette ble ekstremt teoretisk, og derfor skal vi ta et eksempel nå, og da går vi på 143. 143. Eksempel 2, et IT-firma. IT-firmaet Serit selger PC-er. Selgeren definerer stokastiske variabler. Ok. Eksempel, side 143. Og så tar vi da x da, er antall solgte PC-er per arbeidsdag. Dag. Det betyr at de selger ikke PC-er på lørdag og søndag. Og de har funnet, det gidder vi ikke å gjøre nå, men vi bare får opplyst det, at forventet antall solgte PC-er per dag er 7,2. De selger litt mer enn 7 PC-er på en vanlig arbeidsdag, og som har tilhørende varians, altså et mål på spredning, på 1,4. Det er det vi får oppgitt. Og i tillegg til det her, så er også inntektene til firmaet. Inntekt, for det her er økonomi da. Et økonomieksempel. Inntekt, det kaller vi I da. Og så la oss bare se på inntektene nå. Og så kaller vi prisen på PC-en for P. Hva blir da inntekten? Jo, det blir da selvfølgelig prisen lille p gange x antall datamaskiner du selger. Det er helt åpenbart at vi bare ganger prisen med antall. Greit, og så hvor? Og så ser vi bare på en type PC nå, bare for å gjøre ting enkelt for oss, at det koster 5000 kroner for en PC. Og da skal vi finne... I oppgaven her, så skal vi finne A, vi skal finne E av I, og B, vi skal finne sigma av I. Og da spør jeg spørsmålet, hva er det oppgaven spør om på godt norsk? Hva er det vi skal bli bedt om å finne her i oppgave A? Ja. Forventet inntekter per arbeidsdag. Det er rett. Så la oss gjøre det. Oppgave A. Vi skal finne E av I. Hva er neste steg? Hva er neste steg nå? Sett inn for I, ja. Og jeg vet jo da at I er lik P gange X. Inntekt er jo bare pris gange antall solgte maskiner. Så det blir E av. Det betyr at i stedet for I her, så setter vi selvfølgelig inn der nå. For I, og I er P gange X. Det er rett. Og hva er neste steg nå?
Hva er neste steg? Sett P utenfor, ja. Det er helt riktig. Og hvordan regneregel er det vi bruker av disse fire her? 1, 2, 3, 4. Hvordan regneregel er det vi bruker? Treeren, ja. For da ser du at har vi en A, men det er P da med oss. Det betyr at vi bare setter den utenfor om du vil. Så dette her blir bare P gange E av X. Right? Og nå kan vi sette inn tall. For dette blir jo 5000 kroner. Skal vi se, det her var jo 5000, var det ikke? Nok. Og hva var forventningen? Det var oppgitt for det var oppgitt til 7,2. Og så ganger vi disse her to. Jeg har litt kort, lite plass for nå, for dette her stopper kamera. Så ganger vi disse to, og får 36.000. Og da har jeg lyst til at dere skal skrive nok bak, for det er kroner og øre vi snakker om her. Ferdig. Nå har vi funnet forventet inntekt. Og vi har brukt regneregel nummer 3. Og derfor så ser du at det er viktig å ha klart notasjonen for seg, for små p-er er bare en konstant, det er jo 5000 kroner, går utenfor. Og en her, når vi bruker pilmetoden, sånn som du sier, så virker den bare på store bokstaver, stokastiske variabler. Neste. Finn det her, og hva er dette for noe? Det er standardavvike, ja. Ok, for å finne standardavvike, hva er det vi trenger da? Varians, ja. Slik at for å finne standardavvik, så må vi først finne varians, og har vi variansen, så er vi i mål. For da er det bare å ta kvadratrot, så er vi ferdig. Så det her er definitivt ikke et lurespørsmål. Definitivt ikke. Men det betyr, det er at vi må først finne variansen. Og så bruker vi den generelle sammenhengen her etterpå. Men la oss gjøre det, ja. I oppgave B. La oss finne variansen, altså da spredninga. Oppgave B. Varians til inntekten i. For det er ikke x-en vi skal finne variansen til, det er jo i-en. Vi er vel bedt om å finne variansen til. Inntekten. Ok. Hva er neste steg nå? Hva gjør vi? Ja, vi setter inn for i, og det er helt riktig sånn som blir sagt fra øverste benk der. Vi setter inn for i, altså vi skriver bare var av greia der, og så setter vi inn for i inn der. For at i, det er jo p gange x, fortsatt p gange x. Og da er spørsmålet, hva skjer nå? Da er spørsmålet altså, hva skjer nå? Sett ut P, ja. Det er helt riktig. Så for den går utenfor, for varen er også på en måte en operator, kan vi si, som virker bare på P-en eller X-en. På X-en, ja. Men, hva som, og det er akkurat samme her nå, men hva er forskjellen på E og var? Oppe i de andre, ja. Det er denne karen her, i andre. Akkurat som du påpeket at jeg glemte å skrive i sted. For da får vi i andre her, og hva skjer da? Med den P-en? Det blir P i andre utenfor, ja. Og da bruker vi regel nummer 524. Sånn. Og så setter jeg et strek her, og så setter jeg et strek her. Og nå er det veldig fristende for mange å begynne å sette inn tall. For nå kan man si, ja, vi har jo alt nå, vi har jo P, det er jo 5000 kroner. Og variansen, den var jo oppgitt til 1,4. Ja, men da, det har vi alltid, bare sett inn.
Hvorfor du kommer i mål? Men hvorfor vil jeg ikke at dere skal gjøre det? Hvorfor vil jeg at dere skal vente? Hvorfor det vi egentlig spør om i dette? Så hvis vi gjør det, skriver vi STD avvik. Så det her vi faktisk skal finne, det sigmaen i. Men det er jo per definisjon, jeg vil dere skal skrive opp dette her. Per definisjon, så er dette kvadratrot av var. Kvadratrot sånn. Og nå kan vi sette inn for var. Ja, nå må, hva har jeg gjort feil her? Skal stå i, ja. Bra. For når det står i der, så må det stå i der, selvfølgelig. Og nå kan vi sette inn for var. For da blir det her kvadratrot av. Så setter vi inn for denne. P i andre. Ganger var av x. Og da håper jeg at dere husker at kvadratrot, det er bare en hipp måte å skrive hva for noe på. Opphøyd en halv, ja. Og opphøyd en halv virker på P i andre. Hva får vi da? P i første. Men P i første, det gidder vi ikke skrive, så da skriver vi bare P, egentlig første, men det gidder vi ikke. Også i kvadratrot av varians av x. Og nå kommer tallet. Så da ser du at det er ikke P i andre vi egentlig trenger, det er bare P. 5000, og så kvadratrot av 1,4. Satt vi inn det, og får 5916 kroner. Når vi tilnærmer til nærmeste kroner. Dette betyr, og nå kommer det punktet der jeg har lyst til at dere skal kunne forstå hva dette innebærer. Dette betyr at dersom vi at forventet antall, skal vi se der, forventet inntekt på en vanlig arbeidsdag til seriet, det er 36.000 daglig. Det er inntekten daglig. Men det varierer jo, og et mål på hvor mye eller hvor lite det varierer, er dette her. Så pluss minus 5.900 kroner, det er et mål på hvor mye eller hvor lite. Og vi skal sette i en kontekst litt senere, da vi holder på en normalfordeling og sånt, for da kan det si noe mer presist. Men foreløpig så er dette her bare et tall som vi kanskje bare må sammenligne med det her. Altså 36.000 er det vi forventer av inntekt per dag, og så har dette her et mål på variasjon. 5.900 kroner. Ja. Det er tilnærmet like, ja. Som jeg sa, det er tilnærmet bare til nærmeste krone. Ja, det er tilnærmet. Sånn. Så da ser vi at vi har anvendt reglene, og det er sånn jeg vil at vi skal anvende reglene. Ok, da går vi videre på et eksempel til. Hvis vi går på side 145 i kompendiet, 145, så er det der et eksempel som jeg har lyst til at dere skal lese selv, fordi at det illustrerer, eller kreditvurdering, det illustrerer disse her regnereglene som vi har. Men det har jeg lyst til å hoppe over, at dere leser det selv. Og derfor så har jeg lyst å bare gå over til et eksempel, eller til det vi kaller generelle forventninger på 149. Kan vi alle slå opp der, 149. Men der er det faktisk noe vi har skrevet opp allerede. For hvis vi ser på det der, på hvilken måte har vi egentlig skrevet opp dette der allerede? Er det noen som ser det utifra det her nå? Denne og denne. Så det vi skriver opp der er faktisk det samme.
Er det noen som ser hvorfor? For jeg sa jo det at hvis du har E av noe, og for eksempel dette kan være noe. Noe kan være error, som er x minus e av x i andre. Og dette betyr at hvis vi har e av noe her, whatever noe er, så skal dette noe komme her. Men vektingen er uforandret, legg merke til det. Det er ingenting som heter p i andre eller p i tredje eller noe sånt. Det er ingenting som heter, det er alltid bare p som står der. Men det som endrer seg, om vi ikke har x der, om vi har noe annet, for eksempel noe, så blir det e av noe, er lik, og så kommer dette noe der. Så hvis vi kaller noe generelt da, for en funksjon h, så blir det e av en funksjon h av x, så blir det h av x der. Og det er det vi skriver her nå, på side 149, så ser vi det at her er vår noe. Hvis vi har en funksjon som er en funksjon av x, da, så er det noe her, ja, da er det samme noe der. Men du ser p-en, vektinga, den er uforandret. Men her har vi bare skrevet ned, litt eksplisitt, men vi har faktisk snekinnføret det allerede her, og brukt det allerede her nå. Da har jeg lyst til å ta ett eksempel til, og det er, vi kan gå bare en liten kommentar nederst på siden der da, helt nederst på side 149, så ser du her et eksempel, at hvis dette noe her er x i andre, sånn som her, her ser vi at h'en er x i andre. Men det betyr jo at hvis h'en er x i andre, denne er x i andre, så skal det være h der, men da blir det x i andre der nå. Men vekting av p er uforandret. Så det som står her, det skal bare stå her, altså. Mykje teori, men det er veldig sunt å gjøre et eksempel til, så la oss gå på side 150. Det er et eksempel som vi liker veldig godt. Det er økonomieksempel, men rettet mot sportsmanagement, og det dreier seg om Kristiansund Ballklubb. Så la oss ta et eksempel på det. På side 150. Og der ser vi at Kristiansund Ballklubb har en prestasjonsrettet avtale med sin sponsor, at jo flere mål de skårer, jo mer sponsormidler får de. De har et grunnbeløp i bunn, som de får uansett om de ikke skårer et eneste mål, så har de en grunnbeløp. I tillegg til det, så får de en bonus for hver enkelt, hvert mål de skårer. Og skårer de mange mål, så blir bonusen stor, og skårer de få mål, så blir bonusen liten, selvfølgelig. Og nå skal vi regne litt på det her. Side 150. Eksempel, side 150. Spiller med i Kristiansund Ballklubb, ja, ønsker å se nærmere på antall mål de skårer per kamp. I den sammenheng så defineres X som dette, og det tror jeg skal forstørre opp så alle ser det. For der ser vi, X er antall mål de skårer i løpet av en tilfeldig valgt kamp. Og det er såpass viktig at jeg har lyst til å skrive opp hva X'en er. X er lik antall mål per kamp. Det er ikke mye du trenger å skrive opp i løpet av en oppgave, for ingen vits å reprodusere det som står der. Det får vi ikke poeng for, dessverre, men det kan være lurt å skrive opp hva den stokastiske variabelen er. Det er bare for vår egen del. For da er sannsynligheten for at vi gjør feil mye mindre når vi vet hva den stokastiske, når vi har det klart for oss. Og så, basert på historiske data, så har vi en tabell. Det betyr at vi gjør ikke observasjoner her. Vi har heller ikke det vi skal gjøre i kapittel 7, at vi har
matematiske formler for hypergeometrisk fordeling, normalfordeling, binomialfordeling og Poisson-fordeling, som vi skal lære om i kapittel 7. Da har vi matematiske formler for hva vektinga skal være. Og det vi derimot har her, det er en tabell bare, som ofte er basert på historiske data, altså erfaring. Så la oss se på det. X er lik antall mål per kamp, ja. Og så i oppgave A, Finn forventet antall mål som KBK skårer i løpet av en kamp. Jo, men det er jo bare E av X. Det er det vi skal finne. Forventningen av X. Og da tar jeg og... Og skriver opp definisjonen først, for ikke gå rett på tall. Og første overgangen, det er bare definisjon. Og det er i er lik 1 til n av xi ganger p av x lik xi. Og hvis dere ikke husker formel for forventning, bruk kompendiet eller formelsamlingen som kommer om ikke så alt for lenge. Og nå kan vi sette inn for hvilken verdier. Jeg vil faktisk begynne på null da. Her begynner vi på null, for det går an å score nullmål. Og da er det hensiktsmessig at også indeksen begynner på det. Men det er et valg. Ok. Nullmål ganger vekta for nullmål, og hva er sannsynligheten for nullmål? Det er 20%. Pluss neste, for dette er en sum. Ett mål, og hva er sannsynligheten for ett mål? Jo, det er 30. Pluss sannsynligheten for å score to mål, og hva er vektinga til to mål? Det er 20. Og så går vi her pluss, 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 pluss. Og så setter vi inn og får 1,8. To strekk foran og to strekk bak. Nå har vi bare brukt definisjonen rett frem, og da må vi gjøre en sånn sum. For det tegnet der, sigma-tegnet, det er jo en sum. Da skal vi ta den ene gangen den andre, pluss produktet, pluss produktet. Oppgave B. Der ser vi logoen til Kristiansund Ballklubb. Sparebank 1 Nordvest er hovedsponsor for Kristiansund, og de får en bonus som er bestemt av det der. La oss se på det. Bonusen. Ok, da har de en bonus. Bonus, den er bestemt av B er lik C ganger X i andre pluss D. Hvor C er lik 750 kroner. Og så tillater vi meg å viske ut dette der for å bruke plassen i det greit. Dere har fått med akkurat. Sånn, så tar jeg den for det. Tørker så vi slipper gjenskinnet. Og der D-en var 1500 kroner. Og da spør jeg dere alle sammen, hva er grunnbeløpet som Kristiansund Ballklubb har? Hva er grunnbeløpet i deres bonusavtale? $1,500, ja. For uansett om de ikke skårer noen mål når det er null, for det kan jo hende at de går gjennom en hel sesong uten å skåre målet. I teorien så går det jo an selvfølgelig, men i praksis så skjer det ikke. Men det betyr at dette er grunnbeløpet. Og da skal vi starte med å forklare hvorfor er dette en stokastisk variabel. Ja, svarer ikke på det. Jo, det er store bokstav. Hva vil si at? Ja, det er en stokastisk variabel, det er helt riktig. Så B-en er en stokastisk variabel, det er helt rett som du sier. Og da er spørsmålet, hvorfor
Er B1 en stokastisk variabel? Vi skal begrunne det veldig kort. Ja. Fordi det en funksjon av x, ja. Ja, men selv om det en funksjon av x, hvorfor det da en stokastisk variabel? X, hva det? Det en stokastisk variabel. Og siden dette en stokastisk variabel på høyre siden, hva med den venstre siden være? Det samme. En stokastisk variabel. Så jeg bare skriver det veldig kort. Siden x er lik stokkvar. Og så hvis vi kaller ligningen her for stjerne da bare. Kaller den for stjerne. Og siden b og x er relatert via ligningsstjerne, så er også B lik stokkvar. Rett. For det vi fikk jo oppgitt når vi startet her, ser vi, så sa vi at x'en, jo det er jo en stokastisk variabel, og det er bare antall mål som skåres per kamp. Den er tilfeldig fordi at vi vet ikke den faktiske verdien på x. For vi vet ikke hvor mange mål Kristiansund skårer per kamp. Så vi vet ikke om den verdien er 0, 1, 2, eller 3 eller 10. Det vet vi ikke. Og det er derfor den er en stokastisk variabel. Vi vet ikke verdien på den. Men det vi derimot vet, det er hvor stor sannsynlighet er det fordi at verdien på x'en er 0. Og det vet vi er 20%. Og vi vet hva stor sannsynlighet det er for at verdien til x'en er 1, at de skårer ett mål. Det var 30. Ja, det er 30. Så vi vet sannsynligheten for de forskjellige verdiene. Og det er derfor dette her er en stokastisk variabel. Og som sagt, siden dette er en stokastisk variabel, høyre siden, så må også venstre siden være. Og da kaller vi det her en stor B, for vi har jo huskeregelen, skråstrekknotasjon, at store bokstaver er stokkvar. Og det betyr at alle sånne E-operasjoner, forventningsoperasjoner, variasjonsoperasjoner, virker på B, men har liksom ikke så stor effekt på sånne små bokstaver, som er bare konstante tall. Ja, via den B-ligningen, ja. Så da mener jeg, kaller jeg her... Ja, det er sant. Jeg mener egentlig... Ja, det er sant. Jeg mener stjerne er sånn da. Ja, det er det jeg mener. Stjerne, for det var ikke plass her, sånn da. Jeg fikk så dårlig plass. Derfor måtte jeg ta det på feil side. Men med ligning stjerne så mener jeg den karen der. Det er rett. Det er bra. C. Det var B-oppgave. Også oppgave C. Hva er... Hva er dette her for noe? Hva er dette på godt norsk? E av B. Er det noe som kan si til meg hva dette der er på godt norsk? Forventet bonus, ja. Det er 95% rent. Jeg har lagt med ett ord til. Det er forventet bonus. Per kamp, ja. Og hvis du da skal finne ut hvor mye forventet bonus er per år, og de spiller 24 kamper i året, så tar du bare det svaret vi får der og ganger med 24. Da får du forventet bonus i løpet av et år eller en sesong om du vil. Men nå skal vi ta bare per kamp. Hva er første steg? Sett inn for B, ja. Det er helt rett. Så vi har E her. Og så setter vi innenfor den karen der. Jo, men B, hva er det da? Jo, det er jo det greia der. C. Gange x i andre pluss D. Right? Ok, og hva skjer nå?
Hvilke huskeregler skal vi bruke nå? Pil-metoden, ja. Det betyr at E virker på dette leddet, hele dette. Og det virker på dette. Så hvis vi tar det her i to steg nå da, litt mer oppstendelig enn i kompetentlig, men la oss bare gjøre det. Tar vi første steg. Så tar vi E. Pil-metoden, akkurat sånn som du sier. Pil-metoden på dette, så blir det C gange X i andre, pluss E gange D. Så hva skjer nå? Ja, riktig. Hva med konstanten? Hva skjer med konstanten? Ja, den går utenfor bare, slik at da blir det her bare C gange E av X i andre, right? Pluss. Og hva er E av det? Det er bare det. Hvorfor er det? Fordi at det er bare en konstant, 1500. Så det blir bare det. Blir bare det. E av det er bare det. Så den har vi, for den er jo 1500, og C-en har vi 750, men har vi denne? Nei, så den må vi regne ut, og den skal vi regne ut i neste time.